Vi skal være flere som skal snakke om dette tema med kunst i by- og stedsutvikling. Nå med utviklere og folk som har jobbet med utviklere. Om litt, jeg skal ha en liten innledning til den samtalen, hvor jeg kommer til å rett og slett snakke litt om hvordan kunstnere kan jobbe i by- og stedsutvikling. Fordi det et stort spørsmål. Vi skal jo se eksempler på det senere i dag, men dette noe Koro også har jobbet med lenge, som Sigurd sa. Og dette noe som foregår internasjonalt, og Koro har hatt mye samarbeid også med internasjonale aktører. Og det har og der det tydelig at dette noe man jobber med, og det ikke alle som vet så veldig godt om det i Norge, og blant utviklere, og sånn. Og det har jo vært, og det jeg skal snakke om nå, som en innledning til denne samtalen, helt ganske kort, det på en måte litt av det idégrundlaget, kan du si, som Koro har spilt inn i disse prosessene, forhold til aktørene som jobber her på Økern, i dette prosjektet her, også i og for seg andre prosjekter, fordi kunstner kan spille en viktig rolle. Og en del av grunnlaget for dette her, det jo at man innenfor byutvikling ser en stor dreining, hvor man også ser at kunstnere kan spille en viktig rolle. Det har skjedd en slags endring innenfor det. Og Charles Landry jo en som jeg ofte trekker fram, som sier veldig mye om dette her. Dette grunnlaget for at man innenfor planing og byutvikling kan se en veldig, veldig at kunstnere kan ha en rolle der. Charles Landry, dere kjenner kanskje til, han har en veldig kjent engelsk planlegger, han har skrevet en bok i året om kreativ byutvikling siden 2000. Den kreative byen, for eksempel, en av hans begreper, og han har på en måte formulert veldig mye av det i det grunnlaget som veldig mange innenfor byutvikling i dag opptatt av. Og han sier, det noen sånne sayings, vi har også laget noen filmer med hvor han intervjuet, som dere kan se på våre nettsider. En av hans saying soft is the new hard, synes jeg veldig bra uttrykk. Det han mener med det at når man driver en byutvikling, så det ikke husene som viktige, men det livet mellom husene på en måte. Det det som kjernen der som driver utviklingen. Det det som skaper økonomien, og det på en måte en erkjennelse som veldig mange i byutvikling har kommet til. Og det jo et sted hvor kunstner også kan være med og jobbe. Og en annen sånn saying som Charles Landry har, det at man har gått fra planning til placemaking. Sant? Så man altså hvordan man tenker planlegging og byutvikling veldig mye, og nå snakker Charles Landry veldig sånn generelt internasjonalt. Det man skal oppnå med byutviklingen, det ikke bare å planlegge en funksjonell by, men man skal også lage steder. Akkurat dette her med å lage gode steder, det noe som også trenger en kompetanse som kunstnere har også. Det ikke bare de som har det, men de har kunstnere også. Det handler om opplevelse, det handler om at stedet skal ha en identitet, mening og innhold. Og dette tror jeg at, og det tror jeg noe av grunnen til at veldig mange planleggere, byutviklere, kontakter Koro i den ordningen vi har, det fordi at de ser at dette noe som utrolig viktig, og noe de ikke helt har de verktøyene de føler at de trenger, i hvert fall de kunne gjerne hatt flere, da, for å si det sånn, og da det veldig stor interesse for å se på kunstnere, hva kan kunstnerne gjøre i forhold til dette her. Og dette ser vi globalt, internasjonalt, og dette har på en måte vist seg veldig mye gjennom den satsningen som Koro har hatt, det samarbeidet vi har hatt med ulike aktører rundt omkring, og det en som vi har brukt en del, det Mark Davy, som Paul fra Stenstrøm traff i London for ikke så lenge siden. Han har jobbet veldig mye med dette her, og han sier at et sted kultur. Ikke sant? Til og med et veikryss, når man skal rett og slett lage et stykke infrastruktur, så det også et sted man opplever. Man kan ha en kulturell diskusjon også om det. Og det på en måte fasilitere det, å få i stand det noe som kunstnere også kan være med på. Som en større del av en stedsutvikling. Og det skal jeg rett og slett pitche også litt til panelet som skal snakke etterpå. Så liksom pitche noen ideer som litt fra byutviklingssiden. Hvordan man kan tenke kunst inn mot en form for byutvikling. Og det midlertidige testprosjekter. Det noe byutviklere trenger. Samskapet med utviklere og planleggere, sånn som vi prøver å gjøre med Sten og Strøm.
samskap med arkitekter og landskapsarkitekter. Og kunst som skaper destinasjoner er veldig sånn enkle greie knagger som man kan forstå hvorfor kunst skal være i byutvikling. Med noen eksempler som jeg bare skal nevne før vi begynner samtalen her. Og det ene det i Göteborg, hvor man har laget en midlertidig, et midlertidig badeanlegg på dette området her, Frihamnen. Göteborg sentrum ligger her. Hele dette området her skal bli by, og der har man hatt midlertidige prosjekter i mange år. 5 år med kunstnere, Ramlabor, som har jobbet og laget med tomflasker og materialer de har funnet, så har de laget et utrolig kult badeanlegg. Og en sauna, dette har sånn veldig vunnet priser og sånn, men dette er laget av billige, enkle materialer. De har tatt båten, eller kokpiten på en fiskebåt og laget en bade... Et sånt utkikkstårn for badebasseng. Da kan vi se at det laget på dugnad, sånn type selvbyggeri. Så det en av det her, innenfor den kategorien av midlertidige prosjekter, det veldig mye forskjellig man kan gjøre. Og så det en annen idé, en annen måte å jobbe på, det å samskape med utviklere og planleggere. At kunstnere rett og slett setter seg ned sammen med de som driver med planleggingen, sånn som Lars Ramberg har gjort her i begynt med her, i hvert fall, på Økeren. Vi har forsøkt å få til. Og da skal vi se eksempel på det internasjonalt. Dette i Calgary. Dette også fra Calgary. Med fjell hvor det renner vann under Calgary. Det masse vann under Calgary. Og her har, og det innimellom, så kommer vann opp til overflaten. Vi ser her, når et rør sprekker. Og dette to kunstnere som Koro har invitert til Hovindbyen tidligere, Saint Fasson, så de var artist in residence. Her kan vi se alle rørene under Calgary. Her kan dere også se at kunstnerne, de var en del av liksom kontorlandskapet i vann- og avløpsetaten i Calgary, som var en svær etat. Og der utviklet de prosjekter sammen med de som jobbet i etaten. For eksempel å synliggjøre vannet, lage skulpturer, morsomme installasjoner, hvor vannet ble tilgjengelig for folk. Dette var det ikke noe annet, altså det var vann- og avløpsetaten som på en måte ble en type kunstprodusent. Og dette et kunstverk som også ble utviklet i det samarbeidet som viser vannstanden under bakken i rørene. Og her et veldig interessant eksempel hvor de har rett og slett hvor altså, vann- og avløpsetaten skulle lage et svært stormvannbasseng, og så samarbeidet Sanfasson med dem, de satt sammen med de, og de lagde en botanisk park av det stormvannbassenget, med forskjellige vekster som vokser i forskjellige zoner her, og hele liksom, opplegget. Dette skulle egentlig bare være en type praktisk sted hvor vannet kunne være, sånn regnvannet kunne komme hit, men dette kunne ble da en park, og det kostet absolutt ingenting å gjøre dette som bare skulle være et funksjonelt anlegg til å bli et kunstprosjekt, fordi man skulle produsere så utrolig mye uansett. Så det var så ekstremt mye penger inni dette her. Fordi man hadde den kunstneriske intelligensen i dette prosjektet her. Og de kunstnerne var veldig fascinert av disse tekniske installasjonene. Skal jeg være litt kjapp her? Og så det en annen type, nå pitcher jeg dere på en måte sånne ideer hvordan kunstnere kan komme inn og være med og drive byutvikling her. Og dette jo da i Nantes i Frankrike, hvor det var litt sånn samme opplegget, hvor det var et industriområde som skulle bli by. Her ligger Nantes sentrum. Dette var da et arbeidsplassen til alle fram til 1980-tallet, og så ble det flagget ut, og så skulle man gjøre dette til by, og da ble kunstnerne invitert først. Og da var det Daniel Buren, som mange fra kunstnerne kjenner til, som en av de mest kjente franske skulptørene, som da laget et sted, en destinasjon, helt på tuppen her, sånn. Så var det der du skulle få folk. Og disse skulpturene her, de rammer inn, kan vi se her, de rammer inn byen, så du kan se hvor fint det er, rett på andre siden av elvebredden. Og kommunen lagde også en restaurant rett ved. Det var en del av et stedsutviklingsprosjekt med lokalt dyrkede grønnsaker. Og der har, innan har de satset veldig mye på dette her. Dette et veldig kjent eksempel. Nantes er også hjembyen til Jules Verne. Den forfatteren som skrev en verdensomseiling under havet og så videre.
De tenkte på om de skulle lage et museum, men de bestemte seg for at de heller ville ha en kunstinstallasjon, denne elefanten, som også sprutte vann, som gikk rundt i hele området. Det koster ingenting, og dette ble en veldig stor severdighet. Og så er det, den siste måten som jeg har eksempel på her, hvor kunstnere jobber sammen med, eller altså hvor kunst går inn veldig konkret i en by- og stedsutviklingsprosess, og det er da som samskapere med arkitekter og landskapsarkitekter, type urban design, for å gi det en ekstra dimensjon. Og dette er altså veldig, veldig kjente eksempler av dette her da. Dette er Superkilen i København. Og her var det Superflex som var med, som er danske kunstnere, som også var med og var interessert i å jobbe her på Økeren, forresten. De var med på den intervjurunden vi hadde tidligere. Og de kom på den ideen, for dette er det kanskje noen som har vært der i København, det er en sykkelvei som går gjennom i Nørrebro, hvor man lagde et veldig spennende offentlig rom, veldig sånn flerkulturelt område. Og da kom Superflex på den ideen at man kunne ha ekstrem medvirkning. Og det betyr rett og slett at man fant noen folk i dette området som bodde der, og så, som hadde en flerkulturell bakgrunn, og som hadde røtter et annet sted i verden. Og så brukte man kunstbudsjettet på å reise tilbake dit hvor de kom fra, sammen med dem, og så fant de steder som de husket fra sin barndom eller sin oppvekst, og så tok de installasjoner derfra og tok med seg til København og til dette stedet her. Sånn som denne fontenen fra Marokko, dette lysskiltet fra Doha, dette lydanlegget fra Kingston i Jamaica, hvor man kan koble mobiltelefonen på, basketballkurve fra Mogadishu, matjord fra Palestina, og en boksering fra Bangkok. Ja, så dette var noen eksempler på hvordan kunstnere kan jobbe innenfor en byutvikling, hvordan kunstnere kan gjøre seg selv viktige i en byutviklingssammenheng. Og spørsmålet som vi da stiller oss i dette prosjektet her, det er da hvordan kan kunst bli en del av utviklingen på Økeren? Og det ligger litt bak den samtalen som jeg gjerne vil ha med dere, så da kan dere, panelet mitt, gjerne komme opp og sette dere. Ja, det har vært litt sykdom i dag, så vi skulle egentlig vært enda flere her. Det som har tanken med dette panelet her, denne samtalen her, det er å snakke med utviklerne, og med, så har vi da i tillegg med en som jeg skal introdusere veldig snart, som har fra plan- og bygningsetaten tidligere, for å snakke om utviklernes rolle i denne sammenhengen her. For dette handler jo om tette, nære samarbeid, og at en aktør som ikke er vanligvis jobber med kunst, også ser muligheten av dette her. Og vi har da Pål Samuelsen fra Sten & Strøm, som skal få ordet om litt, og Katrine Vane fra Skanska, som er her. Og Ellen de Vibe er også med her, tidligere byplansjef. Jeg har lyst til å begynne med deg, Ellen de Vibe. Du har vært byplansjef i Oslo i nesten 20 år, og du gikk av for bare et par år siden, og det er vel ingen som kanskje kjenner byutviklingsprosesser i Oslo så godt som deg. Og du er også arkitekt, og det er ikke alle byplansjefer som er det, det er ofte det er jurister og sånn som er det. Du er arkitekt, så du har en slags kunstkompetanse, vil jeg si i hvert fall. Og så var det på din vakt at det ble gjennomført et kunstprogram integrert i Bjørvika-utviklingen, som veldig mange ser på av disse kommunene som KOR å jobbe med, som et ganske interessant prosjekt hvor kunst var integrert i utviklingen. Det var ikke noe som kom i tillegg eller litt tilfeldig. Det var en veldig, veldig eksplisitt og tydelig strategi for hvordan man ønsket å jobbe med det. Og man fikk til det. Og i dag sitter du her i samtale med sentrale utviklere på Økeren, som vi skal høre om litt. Og dette er et område som på en måte ligner litt på Bjørvika, i den forstand at det er mange eiere og mange utviklere. Og jeg har lyst til å spørre deg, Ellen, først, hva slags lærdommer fra
kunstsatsningen i Bjørvika. Tenker du at du nå har lyst til å trekke fram forhold til dette, det som foregår her nå? For dette skal jo bli, det kan jo kanskje du fortelle litt om etterpå, Pål. Dette skal jo bli på en måte en hub, en viktig hub i Oslo. Våre barn, de skal kanskje ha et veldig sterkt forhold til dette stedet her. Å henge her og ha masse opplevelser her. Nå har vi en sjanse til å gjøre det skikkelig bra. Og det tenkte dere veldig spenstig rundt i Bjørvika, så hvilke lærdommer tenker du, hvordan ser du for deg at man kunne gjort noe lignende her? Takk, Truls. Jeg har fire punkter. Jeg har lyst til å bare starte med at Bjørvika-prosjektet for meg startet egentlig i Skien for lenge siden når jeg jobbet der, hvor Union skulle bygge papirfabrikk på en av de flotteste tomtene, og så sa vi, men hva skal dere gjøre mer enn å bygge på den tomta? Og jeg tror at et stikkord er at kommunen som bestiller av kvalitet må ha en tydelig vilje. Det er liksom det første, ja, fire punkter, det er det første punktet. Og det endte med var at Marit Bente Nordheim støpte noen betongdammer, flotte betongdammer på Skottfoss, og de ble fløtet ned. Telemarkskanalens fløtningshistorie er sterk. Og med trompetister på hver siden av Gjellevannet sto og hilste velkommen disse damene, som ble montert på de runde renseanleggene. Og så ble det en stor kunstkonferanse. Ikke noe av det kunne jo byplankontoret denne gangen ha gjort alene. Men det er noe med å ha en vilje og gi et signal, og at da oppstår det noen muligheter som folk griper fatt i. Og det var det samme som skjedde i Bjørvika, tenker jeg. Vi laget en reguleringsbestemmelse, jeg kan si litt om det etterpå, og sa at det skulle være kunst i Bjørvika. Kanskje den største reguleringsplanen noen gang, og i alle fall den eneste med et sånt krav. Og så ble det sånn at Bjørvika Infrastruktur, som var de som bygget ut disse fellesrommene, og Statens vegvesen ble litt sånn perpleks for dette, tror jeg ikke de hadde vært borte i før. Men et klokt styre for Hav Eiendom, satt av 25 millioner, og dette er lenge siden, ikke sant? Det er nesten en generasjon siden, og sa at dette skal vi bruke på kunst, og så kom ildsjelen er viktig, Anne Beate Hovind. Og så vet dere alt som har skjedd etterpå. Sånn at den der klare viljen og det å få til samskaping, det er liksom stikkord nummer to, at ingen kan gjøre dette alene, det må jobbes felles med det. Og det er kanskje litt sånn som danskene har kommune 3.0 som konsept. Kommune 1.0 var etter krigen når folk sto med lua i hånda overfor kommunen og ba om å få noen planker til å bygge en garasje. Kommune 2.0 var på 80-tallet med medvirkning, særlig på helsesektoren, men det var alltid kommunen som bestemte. Og kommune 3.0 er samskapningsarenaen som vi nå er i. Og vi merket veldig godt når vi holdt på med Bilfritt Byliv, at folk flest, den unge generasjonen, dere som sitter her, forventer å kunne være med og påvirke. De vil ha lekebygdedag på kirkeristen, og ikke som hva kulturetaten måtte mene, for å si det sånn, eller bruke gata, og ikke som hva bymiljøetaten måtte mene, eller plan- og bygningsetaten. Sånn at den der samskapen er viktig. Også den tredje punktet, det er jo de formelle rammene, og jeg nevnte det med reguleringsbestemmelser, og nå har visst kommuneadvokaten sagt at det er ikke lov å kreve kunst i reguleringsbestemmelser. Hvis jeg stiller et stort spørsmål med det, for hvis du kan kreve naturmaterialer, eller du kan kreve trær, hvorfor skal du ikke kunne kreve kunst? Jeg har ikke lest uttalelsen, så jeg tar det forbeholdet. Men hvis det er tilfelle, så må man jo bare få forandret på lovverket, tenker jeg. Og så er det jo selvfølgelig det der med anskaffelser, altså at man faktisk, vi hadde også et annet prosjekt i Skien, tusenårsprosjektet, hvor vi krevde at landskapsarkitektene, Moril lyssettingsprosjekt, skulle ha kunstnere med. Altså kommunen må være bevisst på hvilken rolle man har, for man faktisk kan skaffe den kompetansen man trenger. Og så er det, men så er det fleksibilitet. Altså vi som plan- og byggesaksforvaltere blir veldig ofte, nei, her er det grønt, og her er det sånn. Og så kom jo Anne Beate Hovind og ville i Bjørvika bygge dette bakstehuset. Nei, først så kom hun med mange kunstprosjekter med gulrotsdyrkning og sånn, så sa jeg, men jeg kan ikke gi deg brukstillatelse på gulrøtter. De liksom forsvinner, det er ikke et fysisk anlegg som blir ferdig.
Men så må man jo lese liksom intensjonen som lå bak prosjektet, og når hun da kom med dette Bakstehuset, friområder, skal egentlig ikke ha bygg på seg, men vi, hvor vi så at det Bakstehuset var jo en veldig foredlende måte å styrke grunnstrukturen på. Og dere kjenner jo mye av prosjektet, så dere vet alt med urkorn og ikke sant, Future Library og hele liksom den lange historien som ble dratt. Og så sa vi da at ok, vi gir 5 års midlertidig tillatelse, og etter at det har sluttet så har det blitt et permanent tillatelse. Hipp hurra. Ikke sant? Sånn at det er jo noe med at som forvalter så må man også ha en åpenhet for, ja, fleksibel åpenhet overfor nye ting. Og så det siste punktet, driftsavklaring. Og da føler jeg litt på vegne av kunstnerne, som jeg forstår noen gang kunne føle som offentlig planmyndighet også. Kunst er alltid en god modningsgenerator, altså det å modne et utbyggingsområde som øker den. Men hvordan kan du, Paul, gjennomføre den jobben på en måte som gjør at når du tjener mer på å fjerne kunstarealene, så gjør du det ikke? Fordi det skal være et viktig element i stedets identitet, for å bruke ditt ord, Truls. Jeg synes jo, altså vi snakker mye om midlertidsstrategier. Skal jeg være helt ærlig, så synes jeg Superkilen er ganske sliten, fysisk sett, vedlikeholdsmessig. Sånn at jeg har nok mer tro på semi-permanente anlegg, ikke helt midlertidige anlegg. Hele havnepromenaden i Oslo er jo temporær, altså midlertidig. Det er ikke alle områder som er omregulert og sånn, og den har blitt flyttet på litt sånn forskjellig. Det der med å få til den varige driften, om det er aktiviteter sånn som Bakstehusaktiviteten og dyrkning og sånn, eller om det er de fysiske anleggene, det tror jeg er viktig. Og vi ser jo for eksempel at den store konkurransen som Lars Ramberg vant for luftetårnene, som hun også har vært involvert i, strandet på en måte litt på grunn av driftsproblematikken, også på grunn av kostnader, men på driftsproblematikken. Og det å på en måte ta på alvor, ikke som den drivende energien, for det må være begeistringen ut selve innholdet som er det viktigste, men det å få håndtert det, det tror jeg er viktig. Ja, jeg tror det holder litt nå. Ja, masse å ta tak i, men vi tar en runde, så de andre også får komme til ordet. Da tenkte jeg å ta tak i deg, Paul. Det var jo egentlig, altså fordi, for det er et av de kunstprosjektene som vi skal høre om senere i dag, som er med Lars Ramberg, som allerede du nevnte her nå, som dere jobber med. Men i og for seg flere av de andre også har jo vært med dere. Og jeg lurer på om det rett og slett var Thomas Holt, din kollega, som egentlig først pitchet den ideen om at Lars kunne være en artist in residence. Vi tenkte jo på litt forskjellige ting. Og dere har jo vært veldig positive og veldig møtekommende i hele denne prosessen fra det aller første, sånn som jeg har oppfattet det. Så jeg har lyst til å spørre deg om hvordan dere, altså hva dere ser på som verdien, og hvorfor dere har vært så positive og interessert i å ha et kunstprosjekt med oss. Men jeg tenkte kanskje aller først at du kunne si litt om det dere gjør her på Økeren, for det er ikke sikkert alle vet hva slags prosess som er i gang akkurat her. Ja, du, takk for at dere vil arrangere arrangement her i dag, og at dere vil komme hit til våre litt slitne lokaler her på Økeren. Jeg representerer da det prosjektet som er på den hvite boksen her, Økeren sentrum, her sånn, med da eierne Sten og Strøm og Storebrand her i dag. Litt historiefortelling. Dere er på et kjøpesenter og en høyblokk fra 1970. Det er et av Oslos beste kjøpesentere, og et sted folk reiste langveis fra for å komme til den gangen. Eiendommen ble kjøpt av dagens eier i 2006, og det ble skaffet en reguleringsgodkjenning på Oslos største kjøpesenter, som skulle konkurrere mot Storo og Alnabru, da dette ligger midt imellom. Så det er kjøpt som en kjøpesentereiendom, og det er fortsatt den reguleringen som ligger over eiendommen. Det vi planlegger i dag er et bysentrum med bekkeåpning, og mer sånn som det bildet på veggen der borte.
et bysentrum hvor vi tar vare på historien med den høyblokken som på 18 etasjer, tegnet av Håkon Mjelva, og vi lytter mer, som du sier, Ellen, til nabolag og befolkning. Da vi startet den planen i 2018, begynte vi å skissere ut den, så sendte vi en sms til 50 000 personer i nabolaget her, og spurte hva de forbinder med Økeren, og hva de savner. Og så skal jeg ikke dra alt i forbinde med det, men det var jo her lånekassen var, det er mye rundkjøringer. Så det var mye negativt som ble forbundet med området, og mye god og fin historie, men det er ikke et sted du drar ut og spiser og drar på date. Det er jo ingen av dere som sannsynligvis har vært her på Økeren og gjort akkurat det i nyere tid. Det vi nå ser i de svarene er at et sted å danse, et sted å øve med korpset, et sted å oppleve kultur, det var helt fraværende. Og det kom oss inn på ideen, hvordan kan vi bidra på det området som helt tydelig er en mangelvare her. Og så tror jeg vi hadde litt flaks, for da satt dere i Koro og Kulturetaten parallelt og skisserte på et Økern-utropstegn. Altså denne utlysningen som har vist seg å få et veldig godt engasjement. Og det tidspunktet der med at dere hadde den utlysningen, og vi hadde de svarene fra nabolaget, var et godt tidspunkt å snakke ut dette på. Og så er jo fra vår side, vi består av økonomer og ingeniører, arkitekter, landskapsarkitekter, det er ikke veldig naturlig for oss å samhandle med kunstnere, så i starten må vi innrømme at vi var litt sånn redd for dette, for vi hadde ikke helt kontroll på om disse kunstnerne går til venstre eller til høyre, men har jo skjønt at det er ikke så farlig allikevel. Så det var starten på det hele, og veldig stolt av i dag å ha, er vel fire aktører her inne nå, med Studio Ramberg. Vi har en teateroppsetning som har premiere i mars, som Nasjonalteater setter opp Døden på Oslo S, representert her med deg, Simen, i dag, regissør som dere må hilse på der etterpå. Vi har Vinge og Müller som har laget Hedda Gabler med utgangspunkt og utspring i lokalene her på Økeren. Fikk glimrende omtale før sommeren. Og så har vi en som heter Johnny Hertz som også er på vei inn i våre lokaler, som tidligere har vært ute i Bærum på Fornebu. Og alt dette her har jo begynt å spinne i gang ut fra fine utlysningen deres og de svarene vi har fått fra nabolaget. Og det er noe vi er veldig entusiastiske over og håper assosiasjonene folk har med stedet Økeren og dette området i neste generasjon vil se annerledes ut enn i min generasjon og tidligere generasjoner. Litt bakteppe. Ja, fint. Det er mange, mange ting å ta tak i der som vi kan komme tilbake til. Men jeg har lyst til å spørre deg litt lignende spørsmål, Katrine. Altså, dere er jo også en viktig aktør her med Skanska. Og dere har også vært egentlig en samarbeidspartner også i dette kunstprosjektet her med Mia Habib sitt prosjekt. Så kanskje du vil si litt om hva slags aktivitet dere har her, og hvordan dere jobber helt kort, og også litt om hva du tenker er verdien av å jobbe med kunst og bruke tid på kunst ut fra ditt perspektiv, som er en eiendomsutvikler her på Økeren. Ja, det stemmer. Vi har et prosjekt her i Østre Akevei 25, hvor vi utvikler et kontorbygg. Jeg er jo gode naboer da her til Økeren-senteret. Og vi som utviklere bruker jo særlig en tidlig fase som vi er her nå på Økeren, så bruker vi jo tid på å forsøke å forstå det området vi er i, sånn at vårt prosjekt skal samspille bra med omgivelsene. Sånn at vi kan bidra positivt til det området vi er i. Også vi som utvikler kontorbygg er jo opptatt av å forstå området og hvilke behov man har da, for å kunne skape et mer utadvendt bygg. I større grad enn tidligere så er vi opptatt av å skape et utadvendt bygg som også henvender seg til andre enn bare de som bruker kontorene, men også de som beveger seg i området eller bor i området. Og da ikke bare
ha et godt tilbud i form av serveringstilbud og butikker eller kaféer i første etasje, men også se på muligheter for å kunne utnytte arealene i større grad enn man gjør i kontorbygget i dag, da, hvor man kanskje kan få aktivitet i bygget utover vanlig kontortid. Også når vi skal ut og leie ut kontorlokalene, så er det jo også veldig viktig at vi klarer å, at vi har en veldig god forståelse av området og hva det er vi prøver å skape, sånn at man kan fortelle en historie rundt det å være på økeren, og hvorfor skal leietageren velge akkurat vårt bygg på økeren. Man trenger å skape en sånn, altså de som velger å leie kontoret trenger jo også å skape en sånn tilhørighet og en mening med å komme til kontoret og ikke velge hjemmekontoret. Så det er det å skape en sånn, det er jo også leietagerne opptatt av, å skape gode møteplasser og kontorlokaler. Og vi har jo etter hvert ganske god og kunnskapsbasert metodikk for stedsanalyser og medvirkning. Men jeg tenker spesielt i et sånt område som Økeren, da, som er en sånn enorm transformasjon, at kunstprosjekter og liksom de kreative prosessene som det representerer, da, kan liksom hjelpe oss med å fange den litt sånn, sette ord på hva er egentlig stedets identitet, og hva er det vi ønsker at stedet skal bli, og hvilke utfordringer er det som er her. Og da kan jo kunsten bidra til å hjelpe oss kanskje se litt ting med litt nye øyne, og på en måte forstå stedet fra en litt annen synsvinkel. Da. Så jeg tror at det kan være positivt. Og så er det jo ikke minst selve kunsten, prosessen kan jo bidra til å hjelpe oss å være litt sånn brobygger da, mellom andre aktører i området, som kanskje ikke er så lett, og spesielt vi snakket om barn og unge her. De grupper som man kanskje ikke når så lett gjennom de vanlige medvirkningsprosessene. Da. Ja, det slår meg egentlig når jeg hører på det, når jeg har snakket med dere før, og deg har jeg snakket mye med, og i og for seg andre steder og prosjekter, at det er, og dette er kanskje litt et spørsmål til Katrine og Pål, at dette kanskje er et liksom bransjetema, jeg tenker også i forhold til planlegging i Norge, men at det som jeg opplever at dere nå setter ord på, det er jo at ut fra deres, håper jeg, businessperspektiv, så gir det mening å satse på en smart måte på kunst. Det er vel litt det dere, men så opplever jeg kanskje også at det er at hele den bransjen den er litt sånn tung mot økonomi, ingeniørfag, den type ting. Og at, men det, også sånn som Charles Landry sier, da, som er en veldig kjent planlegger, snakker om at ikke sant, det er kulturplanlegging, dette er også byen, man må også planlegge for det. Altså, kjenner dere igjen i det? Og håper jeg skulle dere ønske at dere var liksom dritgode på dette her, og kunne, hvis dere hadde liksom fått sjefen deres til å si at dette går vi for, og dere hadde flinke folk til å jobbe med, og så er dette noe dere tenker at kanskje framtidens eiendomsutviklere, at de driver litt med disse tingene her? Jeg vet ikke, du... Jeg kan prøve å svare på en karikert måte, hvis det er lov. Ja, ja, ja. Altså, for 20 år siden så begynte jeg å jobbe, og da var det i min bransje beslutningstagere som var gjerne en mann, en enkelt person, som eide en tomt, og det skulle bygges et bygg, næringsbygg eller boliger, leiligheter. Og det var veldig mye av beslutningene lå i denne enkelte personens hode. Og det er jo ganske begrensende. Og så har det vært en, kanskje 2010, en veldig sånn bærekraftsfokus innenfor dette med på en måte, ikke bærekraft innenfor det sosiale, men med det klimatiske bærekraft, sertifiseringer av bygninger, tykkere isolasjon, bedre vinduer og den type ting. Og nå er vi over i en helt ny fase, mye mer kompleks planlegging, hvor man setter sammen mye bredere team. Du setter ikke sammen bare arkitekter på bygg, landskapsarkitekter på bygulv, og så ferdig med det, og så tegner man det ut. Man tenker bruken av byggene, du tenker mobilitet, du tenker ny mobilitet, biler, sparkesykler, deleløsninger, nye boformer, tenker man. Og du drar inn mange flere fagfelt enn du gjorde tidligere.
Så byplanleggingen, og spesielt i sånne store prosjekter som, som vi ser her på Økeren, dette er en eiendom på 70 mål, og vi planlegger på 120 mål sammen med Oslo kommune. Det er kjempesvære arealer på en T-bane i Oslo. Det er ganske viktig at det gjøres riktig og bredt nok. Det tar tid, det gjør det, men det blir til en del et bedre sluttresultat. Og den modningsprosessen er det jo, som du er litt inne på, kanskje ikke alle som på samme tid er helt inneforstått med. Noen tenker sikkert at vi sitter jo i styret i dette eiendomsselskapet, vi bestemmer. Men så er det jo samtidig også en offentlig tilgjengelig arealer vi sitter og planlegger her i stor grad, med både viktig innhold i programmeringen i husene og i bygulvet. Så da er det jo ikke bare eierne som bestemmer, vips, men også hele byen. Så det er en rask dreining, opplever vi i bransjen, som er veldig spennende å få jobbe med og være en del av. Og så er det da ikke noe umiddelbar oppskrift på hvordan man gjør det. Så dette her for eksempel med å ha kultur inn i tidligfase byutvikling, er en veldig spennende vitamininnsprøytning som jeg håper vi ser mer av. Ja, du hadde, men vil du bare først, siden jeg rettet deg litt til begge to? Ja, jeg er helt enig at det er jo en veldig sånn modningsprosess vi i bransjen vår er i, og det gjør jo utviklingsprosjektene mye mer kompleks og kompliserte, men også mye bedre, tror jeg, da, i et sånt byutviklingsperspektiv, at vi klarer å skape bedre byer. Og så er det kanskje den biten som vi snakker om nå, med kunst og kultur, hvor det kanskje har minst sånn metodikk og tydelige arbeidsprosesser. Så der er nok vi på det veldig sånn tidlig stadium til å prøve å finne ut hvordan man skal jobbe med dette her. Og det er nok noe vi vil være, ja, prøve å finne ut av, da. Hvordan man kan på en litt strukturert måte få dette inn i prosessene. Fordi prosjektutvikling er jo veldig preget av sånn veldig sånn tydelig inndeling i faser og arbeidsmåter å arbeide på. Så det å ha noen verktøy for å på en måte få dette inn, samtidig selvfølgelig ivareta litt i den kunstneriske friheten, da, og innenfor noen rammer, det tror jeg kan være veldig verdifullt. Ellen? Altså, jeg er opptatt av dette med tidsdimensjonen. I Bjørvika så har man etter hvert ansatt en bybonde for å få til den varige driften. Men om du ser på Dublin eller Berlin eller Vollebekk fabrikker, som jeg synes var veldig, et flott prosjekt, men som ble nedlagt når bygget rives og det skal bygges boliger og så videre. Eller staten, ja, det var et prosjekt her på, eller på, i Hovindbyen. Vollebekk fabrikker, ja. Vollebekk fabrikker, eller startblokka til Stor-Oslo, så blir på en måte utfordringen liksom tosidig, og derfor så har jeg lyst til å spørre Pål, hvordan tenker du strategisk i forhold til den langsiktige kulturutviklingen, ikke den som går på at et postkontor ikke brukes til noe annet, ikke sant? Og hvordan, det er den ene dimensjonen, hvordan få kunsten og kulturen til å bli en permanent del, og den andre går jo på, kunsten kan også bli en supergentrifiserer, og hvordan gjøre kunsten på en måte som, jeg håper å si, blir mer demokratisk, da, for å si det litt sånn, storslått. Og det er kanskje et spørsmål til kunstnerne mer enn til eiendomsutviklerne, men det med hvilke rammer skal til for den permanente tilstedeværelsen av kunst, det synes jeg er et viktig spørsmål, og det er jeg veldig nysgjerrig på. Jeg skal forsøke å svare, det er et veldig vanskelig spørsmål, da. Ja. Det er det jo, men det vi har vært veldig opptatt av er at vi ikke skal drive og lage arrangementer. Altså, på lørdag klokka 16 så skjer det noe på Økeren. Altså, det opplever vi som ganske kortsiktig og et stunt, mens det å heller få aktører som ønsker, og da mener jeg ønsker, og ikke tvinges til å være til stede på Økeren. Å være lenge er vår ambisjon. Og en måte vi har gjort det på, det trenger ikke nødvendigvis være oppskriften for alle, det er jo at vi har en 30-tals leietakere her, og så har vi der en prisdifferensiering innenfor betalingsmulighetsrommet, hvor vi opplever at de som er høykommersielle, de betaler en annen pris enn de som også måtte tilføre området positive ting gjennom
sin tilstedeværelse. Og der kommer kunst- og kulturfeltet inn, så vi prisdifferensierer forhåpentligvis på en opplevd hyggelig måte. Så det et verktøy for å da også hjelpe til økonomisk fra vår side, ved at folk blir lengre på økeren, og når de først har etablert seg, så tror vi kanskje at de vil trives, og da kan de drive sitt virke herfra. Så det tanken at ikke vi skal drive med kunst, men de som kan det skal gjøre det. Og så har jeg lyst til, når jeg først har ordet, komme med en liten oppfordring, fordi i vår bransje så fungerer det jo sånn at vi skaffer oss godkjenninger på en eiendom i ulike steg. Og mye av innholdet i et område etableres i en reguleringsplan, som det heter. Og nå er vi i en reguleringsplan for det bildet der borte, for eksempel. Og veldig mange etater, for eksempel i Oslo kommune, er kjempeflinke til å komme med uttalelser til alle byens reguleringsplaner. For eksempel bymiljøetaten kommer med innspill på hva som bør bygges, og hvem som skal drifte, og nei, det var bredere veier, og bekken trenger større kar, og alt mulig. Plan- og bygningsetaten er både en innspillsinstans, kommer med egne alternativer, og de er også godkjenningsetat. Og sånn jobber veldig mange etatene. Mens så er det, kulturetaten har jo kanskje historisk ikke vært like ivrig på å kaste seg på det toget og den karusellen der, og engasjere seg tidlig nok, hvor også mye av beslutningene tas. Men de ser at, oi, nå begynner det å bli fint i det området her, vi vil være med. Men så skjedde det jo egentlig noe for 7 år siden, som de også burde vært med på. Så jeg oppfordrer kulturnæringen til å også ta mer plass i den type uttalser. Nå er du jo litt inne på dette her med hvem som har ansvar og hvilke roller og sånt. Så vi kan kanskje ta, nå er vi nesten i mål her med tid. Men jeg tenker jo det, og også, kanskje også ta litt i bakhodet hva som skal skje her på Økeren, fordi nå er det på en måte fortsatt et mulighetsrom her på Økeren. Og jeg tenker jo at i de samtalen som vi har hatt i samarbeid med dere også, at det har vært et tema, dette med hvem har hvilket ansvar, hvem skal ta ledertrøya i forhold til, ikke sant, å ha en strategi, noen må på en måte føre an i den prosessen her. Kanskje vi ta det først med deg, eller hvis vi nå tenker, ok, nå sitter barnebarna og barna våre her om noen år, og så hvem sitt ansvar er det for å gjøre for at dette blir et spennende sted også med kunstner å bringe inn den dimensjonen? Hvem er det som på en måte skal no more bullshit, nå må vi lage en plan, nå må vi få dette, må vi løfte dette? Hvordan skal det se ut her på Økeren, og hvem skal gjøre hva for å få til det? Ja, altså, nå skal ikke jeg uttale meg på vegne av kulturetaten, og heller ikke på vegne av plan- og bygningsetaten lenger. Jeg mener jo at kommunen samlet sett må ha en tilretteleggerrolle, og det må være en aktiv, litt sånn sitte på kanten av stolen, fremoverlent holdning. For hvis man bare blir sånn som sitter og skal liksom sjekke alle temaer på en reguleringsplan, så tenker jeg at da mister man noen muligheter. Så jeg mener jo at plan- og bygningsetaten, slik som jeg kjenner den i hvert fall, pleide å ta en veldig sånn aktiv rolle med å initiere og tenke muligheter, og også i forhold til Hovedbyarbeidet, dere kjenner jo til det, hvordan vi jobbet med å få etablert et informasjons- eller kultursted, paviljong her oppe. Og så jeg er helt enig med Pål. Jeg tror det er flott at kulturetaten kan være enda mer inne, sånn som det også var i Bilfritt byliv-programmet. Men så tenker jeg jo at utbyggerne også har det der langsiktige ansvaret. Det var derfor jeg liksom dro opp de langsiktige perspektivene litt. Og for eksempel det du sier med at dere har differensiert kostnads- altså leieprismodell for kunstnerne, for det har jeg oppfattet er noe av det vanskeligste for kunstnerne, er at inntektene deres er veldig de bør ikke være lave, men de er sporadiske. Altså, enten så kommer det mye, eller så er det ikke noe inntekt. Og det å på en måte tenke ut de økonomiske modellene som gjør at kunstnerne kan bli værende, er det jo veldig flott at dere tar tak i. Og så tenker jeg at dere burde som grunneiere, så burde dere stille krav hver gang dere skal leie ut. Altså, for det er jo ikke alt dette dere skal sitte og eie selv til slutt. Når dere skal selge eller leie ut, så bør dere stille noen krav til kultur- og kunstaktiviteter i de leiekontraktene, eller salgskontraktene, tenker jeg. Godt innspill. Ja, Katrine. Ja, jeg tenker sånn, fra utviklersiden, så er kanskje det
et viktig bidrag vi kan gi jo å prøve å fremstå litt samlet da, for det jo veldig sånn, det jo mange eiere og mange utviklere her på Økern som alle har sine prosjekter, og for at det skal, vi skal kunne kanskje ha et samarbeid og fremstå litt samlet da, overfor da de som har initiativ når det gjelder kunst og kultur, så det kanskje lettere å få til et samarbeid. Og da vet de liksom hvor de skal henvende seg. Og så jeg jo enig med at det jo i en tidlig fase hvor vi kanskje har et tomt eller et tomt bygg, så det jo på en måte ganske enkelt for oss å gi plass til et kunstnerisk prosjekt. Men jeg tror utfordringen ligger nok i å få til gode ordninger for det i det litt mer permanente og varige, hvor det liksom nødvendigvis litt sånn smalere rammer, men se hvordan man kan tilrettelegge også i, på sikt. Da. Det tror jeg blir viktig. Ja, vil du hekte deg på superkort på slutten der? Ja, så jeg kan jo avsløre at i Økern sentrum programmering så har vi jo dedikert en stor prosentandel av næringsarealene til også fremtidig kunst eller kultur eller mange former innenfor kultursektoren som vi enda ikke har fylt opp enda, så prosjektet kommer til å pågå til 2030-2040 før det helt ferdig utbygget i det området her. Så men at vi da satt av plass tror vi en god start da. Og så var jo også reguleringsplanen vår sammen med Ana Golub saksbehandler som til stede her i dag. Da vil jeg takke for at dere kom med i dag og deltok. Takk.